Hallo igjen, da er vi i gang med video nummer to til vår iMovie. Som du husker forrige gang, så satte vi sammen en del bilder, og vi forsøkte oss litt grann på noen overganger. Da repeterer vi litt grann på disse overgangene våre. For å få til det, husker dere, så gikk vi opp ganske høyt oppe her. Så klikker vi på overganger, og da får vi frem mange forskjellige overganger. Men erfaringen tilsier at det er lurt å bruke overganger, og ikke bruke for mange forskjellige. Det blir litt forvirrende for de som ser på. Så da vi begrenser, jeg har brukt da en ganske nøytral overgang her nede, som bare visker ut det ene og henter frem det andre. Og det pleier å være rimelig populært. Jeg har altså brukt den der som heter krysstoning. Bare for å vise forskjellen nå, så kan vi ta en helt annen overgang og plassere inn i mellom to bilder her. Og så skal vi etter hvert se hvordan det kan ta seg ut. Du kan se oppi det prøvebildet vårt på, over til høyre på skjermen, hvordan dette kan se ut. Vi kan gjøre, ta en annen igjen her og sette mellom bildet og videoen. Og det er litt mange artige effekter, men prøv å begrense det. Det viser seg at det pleier å være litt lurt. Nå kan vi se hvordan denne videoen tar seg ut når vi begynner med den. Nå ser vi at det ser rimelig ålreit ut. Og da må jeg avsløre at jeg har jukset litt grann. Og jeg har brukt denne Ken Burns-effekten vår lite grann. Og jeg skal demonstrere den. La oss nå prøve oss med dette bildet, ene bildet her borte. Hva kan vi gjøre med det? Vi klikker på det sånn at vi får den gule rammen. Og så går vi opp og klikker her oppe på dette blå tegnet med denne form for rammen som heter beskjæring. Klikker der. Og så velger vi ikke beskjæring av det der, men vi velger det som heter Ken Burns. Og da ser vi her, det er to rammer, en prikket og en heltrukket ramme. Denne heltrukket, den heter start, og den andre slutt. Med andre ord, det som er her er til slutt, det er det Ken Burns vil zoome inn på til slutt. Så hvis jeg nå drar den rammen ned her, og så tar den andre og setter den lenger ned. Hva skjer med bildet nå? Nå kan vi se på det. Nå er vi midt på, og så viser den oss deler av tårnet. Ja, ja, greit nok det, men vi vil ha det litt annerledes. Så lenge det bildet er markert, så går vi opp igjen på Ken Burnsen. Og så fikser vi den. Da vil vi se. Hvorfor fikk vi ikke den? Nei, vi er på gærent bilde. Sånn, der er vi. Der er vi. Vi måtte være på riktig bilde, vet du. Og da, nå tar vi denne slutten. Den tar vi og former litt. Så, og så setter vi den opp på tårnet. Øverst oppe på tårnet. Og så tar vi denne her. Og gjør det større. Det ser vi kan fikse på bildestørrelsen. Innenfor det som skjermen vår tillater. Og når vi nå prøver å se på dette bildet, hvordan tar det seg ut? Der, og så går det pent helt opp til toppen før vi glir inn i neste bilde. Og her skal vi se om vi kan gjøre noe bedre ut av det. Vi sørger for at det er rammet, gulrammet. Klikker her oppe. Og så kan vi se, start er det vi har her. Klikker vi på slutt. Ja, det er der oppe, skal vi se. Vi kan jo gjøre det litt sånn at vi konsentrerer oss om det ene hjørnet der. Skal vi se hva som skjer. Og da zoomer den inn på akkurat det vi er interessert i. Og sånn er det også her, så får vi den til å zoome inn på en person, før den går videre til en ny person.
Og hva hadde vi gjort da med det bildet der? Vi får se hvordan vi hadde fikset på det. Da ser dere, start var ganske romslig over hele, og sluttrammen, den kan vi fikse enda litt mer på, kanskje. Konsentrere oss litt mer om noe av personen. Nå skal vi se, der. Sånn, skal vi se hvordan det blir. Nå må vi gjøre det litt større, da. Det var så kort. Og da får vi med oss ganske store detaljer. Og så er vi inne i videoen fra Milano. Har vi da plutselig forflyttet oss til Vidda. Og det kan jo være veldig greit. Men nå skal du få se en ganske artig effekt. Vi kan nemlig gjøre, vi kan sette inn et bilde. Et lite bilde inne i videoen her. Oppe i hjørnet der, for eksempel. Og for å klare det, så må vi aller først hente frem et bilde. Da går vi til mine medier. Og jeg sa innledningsvis at vi måtte prøve å velge noen nøytrale bilder. Men jeg tåler å bli vist, så jeg tar tak i det bildet der. Og legg nå aller først merke til, her oppe så er det noen få symboler. Det der var Ken Burns, og de andre de bryr oss ikke om akkurat nå. Men når jeg drar dette markerte bildet ned mot videoen, så vil det dukke opp en ny funksjon her, og den skal vi gå inn i. Så jeg tar tak i bildet, trekker det med meg ned, og så blir det en blå strek. Og så får vi klikke bort det der som var der. Og se, der har vi dette andre symbolet. Nå klikker jeg her. Det med snitt bryr jeg meg ikke om. For nå velger jeg bilde i bilde. Hei, se der. Der dukket bildet opp inne i videoen. Og disse punktene, de forteller at jeg kan gjøre bildet større eller mindre. Og jeg kan flytte på det. Jeg kan sette det bort der, for eksempel. Og så kan jeg sørge for, ja, det viser i 4 sekunder. Og når jeg kjører videoen nå, så se, der dukker jeg opp i videoen gitt. Og så forsvinner jeg igjen. Og da kan vi sette inn et bilde til, vi. Da tar jeg tak i et annet bilde. Vi får denne blå streken som gjør at det kan plasseres. Og så går jeg igjen opp på denne her, og velger bilde i bilde. Og da skal vi se da, når jeg kjører videre nå. Da har vi de to skiløperne, og så dukker jeg opp. Så forsvinner jeg. Og der dukker dette grønne bildet opp, og forsvinner igjen. Og da ser du hvordan vi kan dramatisere det vi laver ganske kraftig ved at vi kan sette inn forskjellige bilder inne i bildene. Jeg kan eksempelvis sette et bilde inn i et bilde, selvfølgelig. Nå kan vi forstyrre dette ene bildet fra Milano, da ved at jeg tar dette bildet her og trekker ned inn i bildet der. Skal vi se da. Da må vi først markere her, og så selvfølgelig gå opp hit, og velge bilde i bilde. Og nå ser dere, nå foreslår den at det skal plasseres der. Nå skal vi se da. Kjører vi bildet. Og da dukker det opp. Så denne bilde i bilde-funksjonen, den fungerer helt fint. Både ved å sette inn i bildet og inn i en video. Og sånn kan vi bolte oss. Om du ikke fikk med deg alt, så gjør det ingenting. For da bare kjører du videoen om igjen og om igjen. Og kanskje enda en gang. Lykke til!